Du må følge med på når du brøyter opp I fjellbygdene og odderne. Nei, du må jo følge med på vegen da. Du har kontroll på det, så Jamsisvegen og hva som kan være I vegen. Når uværet herjer og det 35 sekundmeter I kasta, det sted du må stoppe opp? Ja, det mye sikt I borte da, så da kan det jo være at du må ta det veldig smått en stund til det roer seg litt. Det vil være ikke lenge under bles, så mye det blir bedre sikt da. Hva utfordringen med å måke? Nei, det at du må kjøre da, slik at andre biler kommer frem. Dels går det bra. Man må passe seg sånn kjøre der det veg da, sånn ikke kjøre ved siden da. For da blir det å stopp. Vei I gang. Det mange du møter som har kjørt av veien? Nei, ikke mange. De fleste ganske flinke her borti. De vant ved dårlig vær her. Dette en 4-sjekk lastebil med diagonal skjær på. Ganske normal brøytebil. Og den iser ikke ned? Nei, han står inne og har det varmt, så da kommer han sett. Etter noen dager I snøen. Det noen som klager på brøytinga? Ja, det selvsagt det, men det ikke så mange. Men iblant så det det. Ja, da må vi rygge litt for å få med oss det vi har lagt av I midten her, så held det en stund til. Vegstandarden elendig, så det jo utfordring å holde plogmateriell, for det sprekk og slites ganske fort, ja. Og alle sa kulaten du kjenner her.